Vi har fått en hedersgjest i dag. Han kom fra Rendalen, og de fleste kjenner vel navnet Ottar Akre. Han bærer den nette alder av 88 år. Vi har fått han på hedersveggen her i denne stua her. Nå skal han spille en egen komposisjon, nemlig en reinlender som heter Karusell. Han har fått med seg Arnt Haugen og Rolf Syversen. Og så må vi ha dans attåt. Ja, velkommen til oss, Ottar Akre. Det var hyggelig at du tok deg stuen. Og nå har du spilt i nok så mange år. 88 år gammel. Hvor når begynte du å spille? 8 år. 8 år gammel. 80 års jubileum som musikant, altså, faktisk. Ja, det har du. Og din, jeg tror nok så mange kjenner Ottar Akre. I alle fall av min generasjon og deres generasjon. Men skal vi repetere litt? Du kommer altså fra Rendalen, som Børter ikke sa. Ja, stemmen. Og flyttet ut når omtrent da? Jeg kom til Oslo i 1919. Jaha. Og hvor lenge var du her? Ja, jeg var her et års tid, og så var jeg med Sirkus Norbæk et år, og så... Carl Norbæk? Nei. Den sterke Carl Norbæk? Ja, nettopp. Oi, oi, oi. Ja, så gitt. Også... Men så dro du til Amerika? Ja, det var etter at jeg hadde vært elektriker i noen år. Det var i 22. Jaha. Var jeg der i 6 år, kom hjem i 28. Da startet vi Akres Trio. Ja, og i Amerika hadde du turnert med musikk hele tiden. Ja, vi skulle jo begynne som elektriker, jeg skulle bli elektroingeniør. Men jeg kjente mer på trekspill enn på jobben med elektronikk, så jeg... Så likte du det kanskje bedre også? Ja, gjorde det. Ja, akkurat. Og Akres Trio, ja, det var jo... Vi kunne jo nesten ikke slå på radioen uten at det var Akres Trio en stund. Og spilte på restaurant i Oslo og hadde turnéer og... Og det ble mange gramfonplater også, vel? Ja, i 30 år ble det mange plater. Vi hadde 4 opptak hvert år, og vi spilte inn 10 nummer hver gang. Det ble altså 40 nummer på hvert år utover en 5-6 år, tenker jeg. Ja, og mye av dine egne melodier? Ikke så mye, men noen iblant. Noen iblant, ja. Og så hadde du ikke så få elever, da. Alle de som egentlig har betydd noe omtrent, de har gått hos deg og lært å spille trekspill. Det var mange av dem, så vi har jo en her også. Rolf Syversen, ja. Ja. Ja, akkurat. Han var ikke dårlig, han. Altså en god kollega her. Hvem var det? Han er Haugen her. Han har ikke gått hos meg, men han har brukt læreboka mi. Han har det, ja. Ja, ja. Alle sammen. Det var det jeg synes jeg skjønte på han, skjønner du. Ja, lærebøker, ja. Du utgav lærebøker i stort antall også. Ja, og ja. Det var den første kom vi i 27, da. Men da var det jo nesten ingen som kunne noter av trekspillene den gangen. Nei. Så det var en suksess, det da. Ja.
Du, jeg har knabba noe fra deg. Og er det det første spillet ditt? Ja, det kan jeg skjønne. Ja, dette er et spill som er, hvor gammelt er det? Det er 50 år i år. 50 år i år. Mm-hmm. Og vi skal få en liten konsert på det, skal vi ikke det? Ja. Har du alliert deg med orkestret? Ja da. Ok, ja. Vær så god. Vi får gå over til det trekkspillet du har på deg, og da skal vi høre en av dine komposisjoner, som har tekst av Hamlander, Magnus Hamlander. Ja, han var bestyrer på Glåmdalsmuseet, han kom med en tekst som jeg lagde melodi til. Ja, og den heter Glåmdalsbrura, eller Bruden. Glåmdalsbrudens vals. Glåmdalsbrudens vals, ja, og der har du med Svallev Gjersvold som skal synge. Ja. Vær så god. Svallev Gjersvold er kanskje ikke av dem vi husker. Det er første gang du er i fjernsyn, er det ikke det, Svallev? Ja, det stemmer det. Ja, og så er du, jeg har inntrykk at du er gromjenta til Ottar Akere. Stemmer det også? Ja, jeg har bodd sammen med noen år da. Ja vel. Bodd hos den mens jeg har studert her i Oslo. Jaha. Og det gikk bra med studien og det hele? Ja da, det har gått fint. Hva har du studert? Jeg har studert musikk, så jeg er da ferdig utdannet sangpedagog og musikklærer. Jaha. Og nå i fortsettelsen da, hva skal du gjøre nå? Ja, nå jobber jeg, og så bygger jeg på et år og spiller horn. Det gjelder å være litt allsidig, vet du. Ja, nettopp. Er det moro, synes du? Med, ja. Har du spilt horn tidligere? Ja, jeg har spilt tidligere. Ja. Men liksom satsa litt mer nå da. Jeg skjønner. Ja. Du er bondjente du da? Ja, det er jeg. Kommer fra Gahl. Gahljente. Ja. Har du drevet, tatt mye del i gårdsarbeid og sånn da? Ut fra dine forutsetninger? Har jo det. Må jo hjelpe til så godt den kan. Ja. Vært seterbudeie på sommeren da. Nei, sier du det? Ja. Fra du var ganske ung da? Ja, jeg var med fra jeg var bittelita til de senere årene. De siste årene har vi ikke hatt ku, så da har vi ikke vært i setra med ku da. Men jeg skjønner. Ellers har vi vært i setra hvert år. Er du flink til å mjølke da? Ja, jeg kan da mjølke. Kan du det? Yster da? Nei, jeg kan ikke å yste. Nei. Jeg kan jo separere. Ja, men det er ikke dumt, det er ikke dårlig, hva er det? Du vet hva brigg heter rundt om i landet? Separert pils? Å, si det det, ja. Ok, men det er ikke det vi skal snakke om. Men du skal synge en av Ottar Akeres
melodier nå. Jeg tror han har lagd teksten nå, ja. Ja. Som heter Polkastepp. Ja, så her har du mikrofonen din. Så hvis det er noen som kan polka, da, så får dere steppe opp. Skal vi gjøre det? Ottar, er det du som begynner? Kom igjen.